skyter. Ja. Bakker den inn Soltvedt, og det blir farlig! Og det blir 1-0, Brann av den venstre foten. Den er laget av gull, Joakim Soltvedt. Litt vårdreng av bein, den går via her inne. Ja, det er vel Jonas El Abdelawi som styrer den inn i eget nett. Soltvedt med litt plass der ute. Det er en fin stikker, 45, der ligger Bård Finne! Og så er det Kornvik, og det er nære på danskens første scoring i Brann-trøya. Strålende fotball dette her. Finne, som jeg vant til å snu på femøringen. Og så er det Kornvik med venstre beinet. Så det er gode ballspillere i dette Vålerenga-laget her. Juklere tar med seg ballen fremover. Håkans. Chippes den inn, og der! Med Srikes. Der skal det stå 1-1. Ja, nederlenderen. Han brenner en gigantsjanse. Et glittrende innlegg fra Juklere. Han får stå helt fri. Her blir de fint opp. Kartum rett vent. Fin ball det til Blomberg. Strålende Brann-fotball. Bård Finne i nettveggen. Ja, fantastisk angrepsfotball det der fra rødtrøyene. Rett og slett Brann på sitt beste. Kartum opp på Blomberg. Gjennom til Finne. Men spillet vinkes videre. Masse boltreplass for Bård Finne. Trer igjennom mot Blomberg felles, og straffespark for Brann. Det er Idumba som får sitt andre gule kort, og dermed marsjordre for kongoleseren. Ja, det er så sikkert som et straffespark. Kan få blitt helt opp i bøylen fra Joakim Soltvedt. Det er en søknad om å bli straffeskytter, selv om det her er under null press. Fantastisk sesong. Her er det Varming som viser seg frem. Strålende gjort av Magnus Varming! Har du sett for et raid? Den ender ikke opp i scoring for dansken. Men det er jo rett og slett et soloshow på venstresiden der fra Varming. Får man se litt av hva som dansken kan bringe til bordet. Da får den igjen Varming, og så kommer han fri, og så chipper han den elegant inn. Og Magnus Varming, han viser at Brann-fansen har mye å glede seg til denne sesongen her. For noen minutter fra dansken, og for en leken type. Den avslutningen der, ja, det er så lekkert. Litt heldig her å få den igjen, men så ser vi klassen. Brann. Det er en fin ball fra Elan Vassberg. Niklas Vassberg triller den på tvers, og der er Kartum som avslutter. Ikke ordentlig trøkk på det skuddet, men det er fint av Vassberg. Greier å finne det lille mellomrommet som er. Driver fint fremover, setter opp Kartum. Kreutzregler, og det blir et veldig godt forsøk. Har et tungt venstrebein. Men Dingeland, han stoler på muren og står der han skal. Og da, og der blåser dommer av denne matchen. Det ender 3-0 til Brann over Vålerenga. Joakim Soltvedt involvert i den første scoringen da han svingte inn en dødball.